Hejsan och hoppsan, Mikael här och ja. Jag vet inte om det nog sker mig egentligen. Jag tror det bara egentligen väldigt svårt. Hvis jeg gjør sånn, kanskje. Men jeg vet ikke hvordan lyden helt. Kanskje jeg går en annen plass etterpå. Ja, det ganske sånn. Men det jeg skal snakke om for dem som ikke har fått det med seg, så legger jeg ut videoer i ferien. Og ja, egentlig så håper jeg alle ser dem. Det bra videoer. Jeg håper å klikke dem i hvert fall. Jeg synes den ble bra. Ikke det kommer mange mot meg, men ja. Egentlig så vet jeg ikke helt, men vi får se hvordan det blir videre, og ja, egentlig så vet du så mye mer å si om det. Men bare at jeg håper å stige inn i dem, og ja, kanskje like og kommentere noe, for jeg ser det ganske lite views i forhold til, for jeg har jo 1500 subscribers snart. 1400 mener jeg snart. Og det er litt lite å ha for eksempel 200 visninger i forhold til det. Ikke at jeg skal klage, men jeg håper dere skjønner det. Det var en som kommenterte også, i tillegg på en video. Og det er jævlig varmt her egentlig. Det er rundt 30 grader eller noe, jeg vet ikke helt. Det er ufattelig sterkt. Hva skal jeg si? Jeg skulle si at, ja, det er at jeg håper dere gjør det. Det er noe live commentaries, og det er noe Minecraft og sånn der. Så, ja. Ellers, klokka 10 her. Den her kommer vel ut i 12-tida, kanskje til meg, eller 11-tida til dere. Så, ja, vi får se. Men jeg håper dere ser den her, og forresten her er på hovedkanalen min, tror jeg. Ikke andre kanalen min, som har lagt ut noen par to vlogger fra syden, og ja. Jeg håper dere stikker innom den kanalen og ser dem, for de det er en kanal jeg kjente å være kanskje litt mer aktiv på etterhvert. For det er noe nettet her, det suger balle, det er helt umulig å gjøre noe, egentlig. Men ja, nå begynner videoen her å bli veldig lang, så jeg håper dere stikker innom. Sorry hvis det er veldig mørkt her. Men jeg håper dere stikker innom dem videoene, og de har lagt ut i ferien. Jeg har ikke vokst oppe, men det er ikke noe unnskyldning. Så ja, jeg håper dere stikker innom dem. Det er en del, og så har vi Ultra Hardcore sesong 2, som jeg var med på. Som jeg ble spurt om jeg ville være med på. Jeg har vært ikke lenge, jeg har vært i 1,5 episode. Men det var en jævla creeper. Men ja, jeg håper dere liker videoen her, så snakkes vi senere. Vi vil se over og ut.